Hei. Jeg har noe som jeg må fortelle dere. Det har ikke vært lett for meg, det her. Og det er ikke lett for meg å sitte her. Det er ikke lett for meg å sitte her og prate om det her. Det er noe som jeg har hatt skjult flere ganske lenge. Og som jeg kanskje har løyet litt om. Men jeg liksom føler at det ikke er riktig, da. Å lyve sånn til dere, fordi dere fortjener så mye mer. Og dere har vært liksom så støttende for meg, og... Nå har jeg vært her i sånn 1,5 år, og så driver jeg... Jeg føler at jeg liksom skjuler en sånn stor del av meg, som... Dere fortjener liksom så mye mer. Altså, jeg er ikke den type som er skikkelig emosjonell, og særlig ikke på kamera. Det er bare smelter opp liksom et glad fjes, og så tuller jeg det bort, da. Jeg vet hva, jeg driter litt i om jeg ser helt jævlig ut nå, fordi jeg må bare si det til dere. Sannheten er at det var grinig fælt, da. Sannheten er at jeg bruker faktisk ikke så mye gaffateip til vanlig. Jeg vet, det her liksom er hele liksom meg og sånn, men det føles bare ikke riktig til å lyve til det, da. Gaffateip har liksom vært en stor del av noen av videoene mine. Det er mange av dere som har sagt at det har liksom hjulpet dere veldig og fått mye ut av det og sånne ting, men så er det liksom ikke sant, da. Jeg bare håper ikke dere hater meg nå på grunn av det her. For jeg skjønner at gaffateip har liksom vært en stor del av mange av livene deres etter dere så for eksempel Lifehacks-videoene mine, da. Hvor jeg bruker gaffateip og sier at det funker skikkelig bra, men noen ganger så gjør det faktisk ikke det. Men ja, helt ærlig, gaffateip funker faktisk ikke på alt. Jeg må bare si det, for det føles ikke riktig å lyve til dere lenger. Håper jeg dere har en bra dag. Og så håper jeg dere liker denne videoen og kommenterer. Hvis dere trodde på meg på starten. Håper dere likte denne videoen her. Hvis dere hadde stykket tommel opp. Nei, altså det er jo sant. Jeg bruker faktisk ikke gaffateip til alt. Ja, ja. På torsdag er det bursdagen min i hvert fall. Viktig å minne dere på det. Jeg vet ikke hvorfor, men ja. Jep, ses i neste video. Jeg elsker dere alle. Ha det bra. Se på det grønne her, da. Nå skal jeg legge bort den løken her, som jeg har kuttet opp, for å hjelpe meg med mine skuespillerferdigheter. Vent, det gnir meg ut. Og nå skal jeg ut på byen. Skal jeg ikke. Nå skal jeg dusje. Men ja.